Ja, og da ønsker vi velkommen til Kerstin Aukrust, Frankrike-ekspert, og Laurelot Desjardins, du fransk jurist og skribent. Og for å starte med deg, Kerstin, det handler om globalister versus nasjonalister ifølge Marine Le Pen. Du enig i det? Ja, helt klart. Altså I Frankrike siden 2017 har det blitt et nytt politisk landskap. Sånn at de gamle partiene har blitt fullstendig utradert til fordel for denne duellen Macron-Le Pen. Og det vi ser ved dette EU-valget at det nye politiske landskapet har satt seg. Hvordan ser det ut, det politiske landskapet? Ja, det jo denne duellen mellom populistene og de sentrumsliberale, mellom EU-skeptikere og EU-fantaster, holdt jeg på å si. Og det betyr at sosialdemokratene, de kommer knapt over sperregrensen, og det store høyrepartiet, som ble stiftet av de Gaulle for mange år siden, de havner nå på 8,5%, som historisk lavt. Det jo helt vanvittig. Altså, Laurelot, hvordan ser du på det som skjer i hjemlandet? Hvordan skal vi tolke dette her? Jeg tror at det veldig lett å analysere det utenfra, men når man bor i Frankrike, det ikke sånn at det to partier som kjemper hvert eneste valg. Det vanskelig for oss å velge og stemme, fordi vi vet at det veldig mye som i spill. Og hvis man tenker på Le Rassemblement National og på Macron, det mye andre stemmer. Nasjonal samling til Marine Le Pen og Macron, så det... Det mye andre stemmer, så det ikke bare de. Hvis man samler alle de andre stemmene, det også veldig mye folk. Så det bare de som blir synlige, men for eksempel, som du sa tidligere, de grønne på 13%, og det ekstremt viktig. Kerstin, hva betyr dette for Macron? Han tappte altså, riktig nok bare med 1 prosentpoeng, men likevel et tap for Marine Le Pen. Ja, og det jo ikke bare et politisk tap, men også et personlig tap, fordi han var selv så investert i denne valgkampen og sa offentlig at han ville legge all sin energi for å slå Nasjonal Samling. Og når han da ikke får til det, så det klart at han blir svekket. Men samtidig så skal vi huske på at franskmennene straffer veldig ofte sittende president ved disse ulike valgene som finner sted mellom to presidentvalg. Og det ingenting som tilsier at Macron bør ta noen konsekvenser av det ifølge grunnloven. Altså han sitter trygt, og han trenger ikke å løse opp nasjonalforsamlingen. For det har jo Marine Le Pen bedt han om. Ikke sant, at hun mener at det vil være den rette konklusjonen for han, å vise at han ikke har lenger folkets legitimitet og kalle inn til nyvalg. Men det trenger han altså ikke å gjøre. Samtidig så ser vi at 72% av franskmennene mener at han bør forandre politisk linje nå, som følge av dette valgresultatet. Dette med at de gamle store partiene ligger og blør, hva tyder det på? Hva sier det om franskmenns tillit til systemet? Jeg tror det sier mye om til hvilken grad de store partiene har klart å få folk å bli fornøyd, og de har ikke klart det. Så folk har mistet tillit, og de føler veldig ofte at det ikke noe forskjell om de stemmer for høyre eller venstre, eller sånn sosialistiske eller konservative, for de alltid vil å ha makt, og de har nesten ikke noe ideologi lenger. Så det sånn det blir sett, og derfor Marine Le Pen veldig tiltrekkende, eller Mélenchon for eksempel, fordi de ser ut som de har veldig sterk ideologi. Så da har folk veldig lyst til å følge dem og tro på hva de sier, men de har aldri vært i makt. Og det en misnøye der. Det har jo vært 6 måneder med opprør fra de gule vestene, blant annet. Ja, og jeg tror det du sa, det veldig riktig. Macron må ikke forandre noen ting, men jeg synes at han burde det. Hvorfor det? Ja, fordi det har vært sånn 6 måneder med veldig mye misnøye. Han har ikke klart å gi gode svar. Hvis han hadde klart det, hadde det ikke vært så dårlig resultat nå. Men du vet at ydmykhet ikke nødvendigvis franskmenns sterke side. Så jeg vet ikke om han skal si at jeg beklager, jeg har gjort noe feil, nå skal jeg snu meg. Men om 3 år blir det valg igjen, og da blir jeg veldig bekymret. Hvis han ikke gjør litt innsats for å lytte på gata, blir det kanskje enda sterkere Le Pen. Hva tenker du om det, Kerstin, til slutt? Vi går ut på tid, men må han endre seg? Hva vil skje om Macron ikke klarer å fange opp velgerne?
Nei, det helt klart at da åpner han jo døren for at Marine Le Pen kan innta Élysée-palasset. Og Mélenchon som ble nevnt her, han gjorde et veldig dårlig valg nå. Ytre venstre. Ytre venstre, fikk bare 6,5%, og viser seg ikke som et troverdig alternativ for velgerne. Og venstresiden har en kjempejobb å gjøre nå. De nødt til å samle seg hvis de skal ha noe som helst sjans til å ta makta igjen i Frankrike. Kan virke som det mange som har en kjempejobb å gjøre, men tusen hjertelig takk for at dere kom til Urix i kveld. Og med det Urix slutt.